Ja da. Hjertelig velkommen tilbake til Folketeatret og dette programmet, som er mest mitt, men bitte litt Vegard-kallet sitt. No. Og ikke det hele tatt ditt, men du er her likevel. Ja. Og hyggelig det. Visst er det det. Hyggelig det. Det er hyggelig å være. Og du, vet du hva du skal være med på nå? Ja, og det vet jeg. Og det er, jeg gruer meg veldig og svetter ut av fingertuppene, som jeg aldri gjør. Ja, bare ut av tuppene. Bare ut av tuppene. Jeg er verdens dårligste superhelt, så jeg svetter ut av fingrene. Du vet, det er det Spider-Man egentlig gjorde. Han har svettet noe jævlig ut av tuppene. Svettet veldig hardt. Han er jo liksom... Og klissete. Liquid man. Men ok. Sweatboy. Det vi skal gjøre nå, vi skal utnytte det. Vi lar den ligge. Han er helt død. Det vi skal gjøre nå er at vi skal utnytte det at vi er 100% millioner live, som betyr at vi kan ta tak i de ferskeste nyhetene, og dermed også levere den ferskeste satiren i hele universet. Og kanskje den verste satiren i hele verden? Mest sannsynlig! Det er jo spalten som publikum ønsker, og gjesten hater, pleier jeg å si. Ja, det pleier du å si. Når jeg er på hytten. Larsen, du har fått ansvar for iPaden i dag. Ja, jeg har iPad-ansvar dessverre. Og med denne iPaden her så skal jeg da finne duggfriske nyhetssaker på nettet, som jeg overleverer da til tvangssatirikeren, som da må synge et satirisk vers om saken jeg har funnet. Og mellom hvert vers så synger vi det velkjente refrenget, og har du fått øvd på det? Skal ikke du ha jingelen først? Kan det godt. Ja. Tvangsaktuell satire! Vi hadde klart oss uten. Men la oss prøve refrenget. Refrenget? Ja. Det kan jeg være med på. Hei, det var jeg. Er det sånn det har blitt? Var det sånn det skulle bli? Ja, nå er det jagu meg nok. Hei, hei. Ok. Da kjører vi. Ja. Vegard, du begynner. Fuck! Jeg har funnet en fin sak til deg her. IS sliter. Kutter i lønningene. Vær så god! Ok. Når du er en sliten IS-kriger, så er det langt ifra tap til siger. Og når du attpåtil må stå ryggen til når de tar og siger ned i priser! Er det sånn det har blitt? Er det sånn det skal bli? Ja, nå er det jagger opp. Ok! Yes, da overleverer jeg stafettpinnen til deg, Stian. Jeg har funnet en god sak. Det er en av verdens beste hekkeløpere, en dame. Overskriften er «Stjerna fikk tyn for muskler». Men så kom sannheten fram. Ok. Det var ikke lett å si om det var en mister. En mister eller en fru. Men når du hoppet over den ene hekken, så da tissen ut. Det var en tisselur. Stor hei. Er det sånn det skal bli? Er det sånn det skal bli? Ja, nå er det jakob er nok så. Veldig bra. Og da har vi Bård igjen. Er du klar, Bård? Ja. Ok. Monsterfisk skylt i land. Skylt på land i Narvik. En av verdens største fisk. Jeg har sett på meg masse rare fisker. Jeg har vært rundt på alle verdens fisketisker. Men aldri noen gang har jeg sett noe så svært og så svett som fingrene til han blippet sine fisker. Er det sånn det har blitt? Er det sånn det skal bli? Ja, nå er det jagu meg nok. Oh, hey. Ja, nå er det jagu meg nok. Hei! Thank you.